nesten ferdig. Så det man ser nå, så ser du nesten ikke noen forandringer, kanskje hva jeg gjør, men jeg legger liksom de siste strøk på da. Jeg kan vise, jeg begynte med en skisse. Jeg kan vise en skisse. Og bare dytte hele, alle bena bakover da, for å få denne bevegelsen forover. At det skal være nesten litt sånn som et tog. At det bare eller et hesteløp eller noe sånt. At de galopperer bortover. Og derfor forandret jeg dette ved bena. At alle bena er liksom vendt bakover, for da får du mer speed. Og så la jeg til hønene, fordi vi fikk jo høner, så da passet det fint å ha med. Og de løper jo, de sprinter jo. De også. De skal, altså jeg holder på med en serie som handler om mennesker som løper. Enten om de løper til noe, eller de løper fra noe, eller de løper mot oss, eller de bare løper for livet, så er det veldig viktig at det ser realistisk ut, at du får virkelig følelsen at det er fart. At ikke det bare er sånn at de poserer. Det er litt komplisert, men jeg tror jeg har fått det til. Eller jeg prøver det.